Velkommen til en ny episode av lydbokklubben Brown Sugar. Vi har hørt på boka Doppler av Erlend Lo. Og jeg tenkte vi skulle snakke litt om den i dag. Tenker du, Abern, er det greit for deg, eller? Vi kjører på. Det handler om en fyr som syklet, slo hodet sitt, ble litt gæren, og så bestemte seg for å bo i skogen. Da. Mm. Så startet vi i medias res. Det var en tungt ord. I medias hva? I medias res. In medias res. In medias res? Det betyr ikke rass, men i res. Det betyr sånn, og det startet bare midt i storyen. Han er bare skaven, jakter på en elg, stæver en elg, spiser elgen. Mm. Adopterer kids, for så har han en sånn hund som elgebarn som hund, eller et eller annet sånt da. Hva har han kalt han? Bobbo? Bobbo? Bongo. Bongo, ja, Bongo. Og så stikker han fra sin egen sønn, faktisk, ja, også. Ja, ikke sant. Gregor, Sir Gregor. Sir Gregor. Han tenker på Game of Thrones. Nei, den er bladde. Gregus. Gregus. Og så hater han egentlig alle mennesker. Og like kalde baby elger. Hva sier du nå, bro? Like kalve babyelger, det er det med. Vet du hva kalve? En babyelger. Datteren hans er veldig flink på skolen, og han hater det. Altså, han vil at datteren skal være litt mer... Slippe seg litt løs. Slippe løs, ja. Ha fester og bare drite i skole. Og nå er han på en måte veldig lei av det samfunnet, av å være flink og alltid prestere. Da. Så nå vil han være fri, da. Så det er kanskje det det handler om. En mann som prøver å være fri fra samfunnet. Han får en sønn da, på 17. mai også. Mm. Så da sier han, uansett hva moren din sier, ikke hør på henne, gjør det du selv har lyst til å gjøre. Så det, jeg tror jeg følte det, på en måte, det handler om at du, skal, du må være deg selv 100%, og hvis du ikke har lyst til å bo i sentrum, da, og gjøre ting som er A4, så trenger du ikke gjøre det. Da kan du heller bare gjør det du har lyst til å gjøre, det tror jeg egentlig er budskapet da. Men hva er det generelle inntrykket dere har av boka egentlig? Det er en veldig rar bok. Ja. Den er veldig spacea. Spacea. Jeg tror han som skrev den var veldig spacea når han skrev den. Kan hente han bare er kanskje på et veldig dårlig sted i livet, akkurat det året han skriver den boka. Ja. Erlend, kan du kommentere? Ja. Var du på et dårlig sted i livet da du skrev Doppler? Hva er ditt generelle inntrykk av boka? Mørk. Weird, men samtidig lærerik. Ok, hva lærte du? Jeg lærte at det ikke er så sunt å sette opp telt. Ok. Og bo... Ikke sunt å sette opp telt? Nei, bo et år i skogen, og det er en grunn til at vi har en 3-dagers-regel. Ja. At det ikke er lov å ha telt mer enn det, da. Ikke prøve på det, kids. Hadde du klart å bo alene i skogen, eller? Jeg er redd for hunder på gata. Jeg kunne aldri... Grevlinger og mye syke. Nei, det er ikke umulig. Det er for mye lyder. Ugler og... Nei. Hva slags lyder? Kan jeg høre en uglelyd igjen? Er det ulv, kanskje? Jeg vet ikke hvor det er bak på. Er det noe du er redd for i skogen, eller? Bjørn, da. Hvis det plutselig dukker opp en bjørn, så tror jeg man blir litt redd. Altså. Jeg har fått backa. Ikke alle kamil som kan slåss med bjørn. Jeg er mest redd for andre mennesker. Hadde de blitt redd for deg, eller hadde du blitt redd for dem? Jeg spør om de er norske eller ikke. Det kommer i grupper, så da blir jeg mer redd. Hvis det er bare en norsk fyr, så får han lage den, liksom. Spør om jeg skjegg du har fått. Etter 2 måneder, så er folk jævlig redd. Men du har ikke så kraftig skjegg, ikke sant? Det er det beste jeg har grått den hele livet. Hvor lenge har du spart? Nei, det er siden forrige... Du har ikke skjema deg, ikke sant? Vi får ta klipp fra forrige og se, vise hvor mye det har vokst. Men hvis dere hadde bodd i skogen, da, hvilket dyr hadde dere blitt venn med utenom ugla? De der søte fuglene på morgenen, de sier. Å, ja. Jeg hadde sett en YouTube-kanal der bare Abern gjør fuglelyder. Abern gjør dyrelyder. Det er de søte fuglene. Det hadde blitt bjørn eller ulv, da. Bjørn eller ulv? Ja, ja. Da hadde blitt kompis med bjørnen eller ulven. Jeg tenkte at det ble kompis med den som var skumle, i stedet for å ikke være kompis med dem. Det er noe som ikke kan drepe meg, altså, som er fredelig. Dådyr, da. Dådyr? Ja, dådyr. Okay. Bambi, liksom. Hva heter det? Sånne... Små ekkorn, ikke ekkorn, det er ekkorn. Og kanin og halvtre. Det er Pocahontas som snakker om det. Altså, den kulturen med at alle skal være så flinke. Han vil gå vekk fra den der kulturen, da. Hvorfor tror du det? Tror jeg egentlig det. Egentlig han bare går vekk fra det jaget etter at du skal prestere hele tiden, da. Konkurransegreier vi føler, da. Samfunnet er konstant, liksom. Man må gjøre det bra på skolen, ha en 9-4-jobb. Ja, men det er mye press, da. Ja. I dagens samfunn, altså. Mm. Før korona så var det sånn, hvis du jobbet i Kiwi, og du var sånn, jeg jobber i Kiwi, folk var sånn, ja, men hva gjør du annet, liksom? Ja. Sånn, du må alltid prøve å gjøre noe bedre. Prøve å være spennende, da. Prøve å være spennende, ja. Kan ikke ha det bare kjedelige liv, liksom. Doppler og føler deg sånn, det der er ikke meg lenger, da. Jeg vil ikke være en del av flinkest kultur, da. Ble dere inspirert av boken til å liksom gi litt mer faen, eller? Ja, kanskje litt. Mm. Ja, men for inspirert til å kanskje prøve å gjøre det jeg vil, da. Og ja. På en måte... Senke skuldrene litt. Ja, senke skuldrene litt. Er du litt sånn, eller? Ja, jeg har aldri følt på det. Du har aldri følt på det presset? Jeg føler ikke presset til å holde dreadsa tight, liksom.
Ja, det er litt prestig. Ja, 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 ja. Mange mener jo at boka er kritikk mot forbrukersamfunnet. Hva tenker du om det? Det er derfor kanskje han rejecter samfunnet, fordi han føler at alt handler om penger og ja, kjøping. Da. Og da er det, man mister den menneskeligheten. Altså, det er kanskje derfor han vil bytte, da, fordi han er lei av kjøping. Mm. Hadde du byttet dine sneakers mot min sneakers? Aldri i livet. Kommenter hvilke sneakers var fetest. Likte dere humoren i boka? Ja, morsomt skrevet. Så, ja, veldig sånn direkte skrevet. Og, ja. Ja. Du synes det var gøy? Det var gøy, ja. Han er flink til å skrive. Han er flink til å skrive. Forfatter, vet du. Nå skal vi ha en konkurranse. Dere skal tegne coveret i boka utifra hvordan dere så den. Dere har 5 minutter. Gjør klar fingrene dine. 5 minutter. Klar, ferdig, gå! Da var tiden ute, folkens. Vi kan jo starte med Abbaen her. Han bytta fra Doppler til mann mot natur. Han er jo naturen. Han er en mann. Mm. Og så prøvde jeg å tegne han litt sånn maniac, da, utifra det inntrykket jeg fikk av. Mm. Så er det viktig å add partner in crime her, da. Det jeg ser og tolker er da, det er et vann der, med noen trær, bål, telt eller hytte? Det er telt. Fjeset til en veldig sur og trist mann. Ja. Jeg har med Erlend Lo som forfatter. Hva står det inni her forresten? Det står hater mennesker. Ah! Detaljer. Da skal jeg kåre en vinner. Ja. Og jeg skal gjøre det i Doppler-stil. Mm. Og den som vinner er den som er minst flink. Og vinneren er da Abdullahi Ahmed Bashir! Hey! Au! Bare si fra hvis du trenger nytt cover til neste bok. Toeren. Toeren allerede ut, ass. Den er det, ja. Men Mann mot natur, det var kreativt, da. Du turte å bytte. Mm. Tusen takk for at dere så på videoen. Hey. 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 Tusen takk for at dere ble med, gutter. Veldig hyggelig. Jeg synes Brown Sugar lydbokklubben er legendarisk. Altid hyggelig å sitte og diskutere viktige ting. Og til deg som har sett ferdig videoen, så har jeg hooka deg 30 dagers gratis Storytel. Linken finner du i beskrivelsen. Kommenter hvem som har de feteste sneakersene. Det er det viktigste. Det er det viktigste. Husk å lese bøker.